Ikke kast meg i søppelkassa. Jeg hører ikke til her. Du må pante meg, fordi jeg er resirkulerbar. Men jeg gidder ikke å gå på butikken for å pante en flaske og få 2 kroner i kontant. Gjennom ideen til SafePant får du pengene du panter rett inn på konto via Vipps. Først panter du flaskene dine, deretter skanner du QR-koden som kommer opp på skjermen. Heretter vil du komme rett inn på Vipps, og i løpet av få sekunder har du pengene på kontoen. På denne måten slipper du pantelappen, kontanter og køståingen. Vi har kommet med en ny og mer effektiv løsning. Løsningen til dette problemet er å gjøre panteprosessen mer effektiv, fordi det er mye viktigere og mer bærekraftig enn de fleste tror. Visste du at hvis du panter en flaske, sparer du nok energi til å fullade mobilen 70 ganger? Hver eneste måned er det hele 12,5 millioner flasker som ikke pantes. Panter vi dem, sparer vi miljøet for samme mengde energi som en lastebil ville brukt på å kjøre nesten 5,6 millioner kilometer. Det er 140 ganger rundt jorda. Måten vi vil tjene penger på er å få til et samarbeid med store panteselskaper. Vi har allerede vært i kontakt med flere. Vi vil jobbe som et konsulentselskap hvor våre innspill vil føre til økonomiske inntekter. Vi i SafePant står for at en enklere panteløsning vil bidra til at flere velger å pante. Dette vil resultere i mindre forsøpling, mindre plast i havet og en grønnere planet. Dette produktet er nødvendig på mange måter, både bærekraftig og som et koronatiltak. Det vil redde tid fra en stressende hverdag og åpne for nye muligheter. Dette hjelper ikke bare den individuelle personen, men du redder også dyreliv. Pant og vær med på å redde verden. Bare i løpet av denne videoen har allerede 600 flasker blitt kastet. Pant med hodet for en grønnere klode.